Ja, da sitter vi ut på, hva heter fjorden her? Bergsfjord. Bergsfjord, ja. Bergsfjord. Det dere ser der, det Sila. Øya Sila. Vi på vei opp mot Ørnes. Ørneset frem her. Se her. Fløter Darling. Mektige fjell. Vakkert, utrolig vakkert. Og fantastisk vær da, til padling. Blekkstilla og strømmen med oss, vi sier hva går i, ja, 1-2 kilometer i timen av oss selv, vi sitter på fjorden her, så det bra. Fantastisk fint, ja, på fjorden her. På dag 69, prøver jeg å dreie den rundt så dere får se utover. Og det dere ser ute der er vel Stjernøya, tror jeg. Nei, Sørøya.